Ska vi jobba med några andra flack så ska du komma med ditt favorittips. Ja, relativt åpen øvelse så vil jeg sige. Eirik Kvarnan i spåreform på medieøvelsene. Sigrid til Jakobsson. Kanskje min favoritt. Sprinter nesten. Ja, bare 200 meter her. Her er en annen øvelse. Litt annen verden når det gjelder å disponere kraftene sine. Holde rytme, holde frekvens og nettopp kjenne til hastighet. Her sitter vi foran Eirik Kvarnan på første offentlige øvelse. Møller opp.